Her ser vi at kronprinsen går motsatt I forhold til det kongen gjorde vis-à-vis dronningen. Kronprinsen går til høyre. Og hva grunnen? Ja, si det. Det vel dette vi kaller heraldisk riktig. Skal vi gjette på at de gjør det omvendt når de går ut igjen som mann og kone? Og blomsterdekorasjonen hennes altså ikke en tradisjonell blomsterbukett, men den festet til håndleddet. Og hun bærer den på en måte som en gammeldags muffe, en helt spesiell og ny kreasjon det også. Og kronprinsen, du nevnte at han har Sankt Olavs orden, han har også kongen norsk for tjenesteordens ridderkors, forsvarsmedaljen med Lørberggren. Han har vel Olav den femtes minnemedalje og jubileumsmedalje, og også sjøforsvarets vernedyktighetsmedalje. Og her brudebarna og lille Marius I en spesialsublim kjole for anledningen. Utrolig nysgjerrig på hva som nå skal foregå. Og brudebarna, eller brudepiken, I samme ekryfarget som brudens kjole.